Bjørsfjord har en lang historie for fiskeindustri. Før dette settefiskanlegget kom, så var det en sildefabrikk som er mye liv, mye folk. Så det har jo alltid vært mye folk her, og alltid vært en industri. Jeg heter Camilla Bø, oppvokst på Bø, på Radøy. Flyttet til Ostereide for ett år siden, for å begynne som driftstekniker for Lerøy Kjøttroll i Bjørsvik. En vanlig arbeidsdag, da kommer vi her halv åtte. Jeg bor jo bare 2-3 minutter fra jobb. Ja, det er veldig fin natur her. Det er veldig rolig, det er veldig fin fjell. Det er veldig kjekt å være her. Etter videregående så visste jeg jo ikke hva jeg skulle gjøre. Helt sånn tilfeldig så begynte jeg å jobbe på Mongstad i oljenæringen. Og så etter jeg har vært der i noen år så hadde jeg lyst til å prøve noe annet. Jeg hadde lyst til å utdanne meg til noe som kunne være litt bærekraftig. Og jeg har alltid likt havet og fisk og fant en spennende linje i Bodø. Et havbruksdrift og ledelse. Og da søkte jeg der og så plutselig så kom jeg inn og så flyttet jeg uken etterpå. Men jeg har alltid likt havet. Jeg er jo født der på Bø. Vi bor jo rett med sjøen også. Så vi har alltid vært ute og fisket. Så jeg er veldig glad i havet. Så det er kjekt å få være med og lage gode og sunne måltider til noen andre. Man blir jo kjent med hverandre. Man jobber jo tett på folk. Og så er det veldig fine kollegaer her på jobb. Så miljøet her på jobb er ganske bra. Tradisjonelt sett så har det vært en overvekt av menn i denne bransjen. Men det ser nå ut som det holder på å utligne seg litt. Jenter virker som de blir tøffere, de tør å gjøre ting, ikke det vanlige type arbeid. Så. Arbeidsdagen kan jo være veldig, veldig variert. Det er mye teknisk som skal gjøres, så det er jo mye komponenter som skal fungere for at anlegget skal fungere bra. Jeg har alltid tenkt på at jeg var kanskje litt praktisk anlagt i forhold til enkelte venninner jeg har. Det er jo aldri kjedelig å være på jobb. Man må jo være åpen og lærevillig for å kunne jobbe i dette miljøet. Det er alltid noe nytt teknisk, det er ny forskning, og plutselig så er ikke metodene for røkting sammen som det var for kanskje 10 år siden. Kanskje ting som gjør det bedre for fisken. Dette anlegget ble ferdig i fjor høst. Alt er jo nytt, og det er helt annerledes enn det gamle anlegget. Vi har jo sensorer og data på alt. Det er lett å holde styr på ting. Det er lettere å ha mer fisk, og fisken har det bedre, for man har mer kontroll på ting. Det kjekkeste med denne jobben er at du får se fisken ifra han er et lite rognkorn til han plutselig skal leveres til brønnbåt, og det er veldig kjekt. Blir jo litt knyttet til fisken, selv om det er flere millioner av de. Dyrevelferden er jo viktig innen havbruk også. Altså at fisken blir jo bedre hvis den har hatt det fint.